Jeg bruker Snapchat hver dag. Jeg bruker den til å ta bilder og sende til vennene mine, enten til enkeltvenner eller til en gruppe av vennene mine, for eksempel familien min, eller en gruppering av venner gjennom min historie. Men når jeg jobbet med å lage pensummet i forhold til Snapchat, så skjønte jeg ganske fort at jeg trengte en ekspert. Og den eksperten, det er min datter Vilde Nord, og hun får lov til å representere ungdommen her. Og det er jo ungdommen som bruker denne tjenesten mest. Vilde, hva er den viktigste sosiale medier for deg? Det er Snapchat. Det er det jeg bruker mest hver dag. Hvor mye vil du tro at du bruker Snapchat i løpet av døgn? Hvor mange timer? Jeg vil i hvert fall si at jeg bruker det i hvert fall en time, om ikke mer. Nå begynner du å komme litt opp forbi tenåra, men brukte du det mer når du var tenåring enn når du har blitt eldre? Ja, det var i hvert fall viktig på en annen måte enn det der nå. For nå er det så mange andre måter å snakke på også. Så det jeg tenkte vi skulle prate om nå, det er en del forskjellige uttrykk som vi fossilene kanskje ikke kan nok om. Bitmojis, uttaler jeg det riktig? Ja, bitmoji. Det hjalp du meg å lage. Kan du forklare oss hva er det for noe? Det er jo bare en type klistremerker for Snapchat, som er en plugin, hvor du da liksom kan få mer personlige måter å sende snapper til andre på, ved å få bitmojis med klistremerker med både deg og personen du snakker med i, for eksempel. Og denne bitmojien, den brukes også i noe som heter SnapMap. Kan du fortelle oss hva det er for noe? Ja, det er jo for å identifisere deg da, og andre brukere som du er venn med. De kan vise hvor de er i verden, enten om de er på ferie, om de er hjemme, eller om de bare vil vise at de er et sted samlet. Så bruker de da det for å bevise liksom hvor de er, og så folk kan finne deg. Det er geotagging. I min verden så er det overvåking. Hvor, ja. Hvor mange venner er det som du lar liksom se hvor du er på kartet? Mange har nok at alle kan se. Jeg har bare valgt ut noen få. Så jeg har vel sånn ca. 30 stykker som kan se hvor jeg er til enhver tid, men jeg kan også skru meg på offentlig når jeg vil, eller gjøre meg helt usynlig når jeg vil. Men du tror at en stor del av brukerne, de deler den geografiske plasseringen sin med de fleste av vennene sine? Ja, det er ganske mange som gjør det, i hvert fall med en del av vennene sine. Men jeg tror nok også det er mange eldre som ikke vet at de deler posisjonen sin til enhver tid. Hva bruker man denne posisjonstakingen til i hverdagen? Er det bare kikking, eller bruker man det til noe praktisk? Det tror jeg varierer veldig fra person til person, men jeg bruker det mye for å se om vennene mine er hjemme eller er i nærheten, om de er i hallen i det hele tatt, for å så kunne spørre om de har lyst til å finne på noe, for eksempel. Men jeg kan også se at en person er på ferie, eller jeg kan se at noen har vært hjemme hele dag, kanskje de har lyst til å finne på noe, men også det at hvis noen plutselig er usynlig, da, hva driver de med? Men det er også veldig mange som ikke bruker det her så mye, som ikke sjekker så ofte. Og den bitmojien, den syns jo da som en liten avatar på dette kartet. Mm. Så er det et annet ord som vi lurer litt på, hva er for noe? Snapstreak, kan du få prøve å forklare hva det er for noe? Ja, en snapstreak er at du får opp en flamme ved siden av et navn med et tall på, som viser hvor mange dager i strekk du har snakket med denne enkelte personen. Det kan jo begynne etter du har snakket med en person i 3 dager i strekk, så kommer det opp en flamme som en streak. Og det kan jo vare opp til mange 1000 dager hvis du holder ut så lenge med å snakke hver enkelt dag med personen. Hvor viktig er det for et vennskap å ha en snapstreak? Jeg tror det varierer litt på alder og liksom hvor opphengt du har vært i det fra før. Når jeg var litt yngre så var det veldig viktig. Jeg måtte låne en telefon en gang på en festival, for min var tom for strøm, og jeg måtte holde streaken gående, for den var jo på over 300. Men nå er ikke det så viktig for meg lenger, men det varierer fra bruker til bruker. Men for mange av disse yngre barna da, som bruker dette her, så er dette her er det et mål på vennskapet vårt? Det kan fort være det. At du har lengre streak med en person enn en annen. Også om kanskje du har en lengre streak med en annen jente enn kjæresten din, for eksempel, kan jo også være et greie, og også det liksom, den du har mest streak med er kanskje bestevennen din, og hvis ikke så er det liksom, er ikke vi bestevenner liksom. Da kommer du på en annen terminologi inn i Snap-verden som vi må ha en forklaring på. Hva er bestevenner? Ja, bestevenner er de du sender mest snapper til.
Det er en liste på 9 personer, som du er liksom gradert til hvem du snakker mest med, til hvem du snakker minst med av bestevennene dine. Etter det så er det bare helt random etter hvem du har sendt til. Men bestevennene vil jo da si hvem du snakker mest med, men du får ikke sett om de snakker mest med deg på den samme måten. Det er hvem du snakker mest med. Jeg tenker jo som en bekymret foreldre, så er det jo sånn at her kan jo noen barn bli utstøtt. Det kunne være en greie til mobbing hvis noen ikke har noen bestevenner og så videre. Hvordan fungerer dette hierarkiet, hakkeloven i så en scene? Ja, det har jo forbedret seg litt, for det var jo et problem en stund, hvor alle kunne se alles bestevenner. Snapchat har endret det, så kun du kan se dine egne bestevenner. Men de har fortsatt måter hvor folk kan se det på ved emojis, som ved siden av navnet til personen, hvor du kan se at jeg er bestevenn med den personen her, men den ikke bestevenn med meg. Du kan også se at alle venn med han der, fordi alle har solbrille-emoji med han, så alle venn med han der, han snakker ikke bare med meg. Så det et sånt sosialt hierarki som ja. Delvis synlig, men ikke for alle. Ja, så det litt mer anonymt nå, men det fortsatt lett å se. Så Snapchat har blitt bedre på dette å verne om personvernet, men de ikke helt i boks enda, så det fremdeles en viss grad av hierarki og sosial utstengelse. Og samtidig så kan fortsatt alle se hvor mange poeng hver bruker har, og poeng antall snaps du har sendt, og antall snaps du har fått, og de poengene kan alle gå og se på, så lenge de er venn med deg. Og da ser du jo hvor populær du på Snapchat. Akkurat før dette intervjuet, så var du inne og tittet, og du var 10 eller 15 ganger så høy poengsum som meg. Ja. Men har dette her noe med enkeltpersoner, eller er det for at det en score på hvor mye man snapper? Det jo på enkeltpersoner, men det jo hvor interessert du å sende snap i forhold til å bruke en annen kommunikasjonsmåte også, da. Hvis man heller bruker andre måter, så det ikke så rart man har lavere poengsnitt. Du bruker jo andre måter enn det jeg gjør på Snap, i og med at jeg har over 300 poeng, og du har rundt 30.000. Så det jo enkelt for alle å se da, hvor mange snaps du får, men samtidig så jo ikke det noe spesifikt i forhold til andre kommunikasjonsmuligheter som finnes. Men jeg føler jo kanskje at det dere snapper, og spesielt når du holder på med Snapstreak, så blir jo disse bildene helt meningsløse. Altså snapstriken i seg selv blir et mål. Du tar bildet ut av vinduet eller ned på gulvet eller hva som helst. Mm. Og det ikke alltid det liksom bildene som det viktige, for ofte kan man sende svart bilde ned i sofaen og bare skrive en melding, så egentlig så liksom ikke alltid bildene det viktige, men noen ganger så det jo kun det å dele hvor du hva du gjør, sende masse bilder av det du driver med. Du på konsert, filme, ordne og styre, dele på My Stories, vise hva du driver med. Den andre gangen så det bare helt svarte snaps, bilder av føtter, bilder av TV-en, ingenting interessant. Men som far så må jeg jo da stille et spørsmål. Hvorfor all verden bruker du minimum en time av dagen ditt på dette sosiale mediet? Det jo fordi det veldig gøy med masse filtre og videoer, bitmoji-klistermerker. Det bare generelt en mer gøy måte å kommunisere på enn å sende en enkel melding, synes nå jeg. Filtre, det må du forklare litt mer. Hva for noe? Ja, det jo alt fra å få glatt hud til å ha en katt på hodet ditt, eller om du vil se det som en baby, eller bytte kjønn. Om du har lyst til å være Harry Potter, eller hva du vil gjøre, så liksom et filter for oss alle. Og de sender du fordi det gøy? Ja. Det hovedmotivasjon? Ja, det liksom, så ikke alltid filter fordi jeg skal se så seriøst ut, for å si det sånn. Da sier vi takk for at du ga oss innsikt i denne mer avanserte bruken av Snapchat. Varsågod, takk for meg.